Hallo alle sammen, i denne videoen her så har jeg tenkt å ha en back to school sminke. Det er faktisk også min hverdagssminke, så ja, jeg har blitt spurt om å ha en hverdagssminke video også, så jeg tenkte kanskje at dette er den sminken jeg ville brukt til back to school, så og det er altså resultatet av sminke. Og ikke bare med det, så har jeg også en back to school giveaway som er sponset av Couponation, så vil si at du kan vinne alle mine back to school favoritter til en verdi av 2000 kroner, så du kan bare gå inn på couponation.no/b2s for å se hva det min er. Og det er blant annet disse skoene her som jeg bare elsker så sykt mye. De blir så ekstremt fine til høsten. Og jeg kan ikke, jeg bruker det allerede nå, jeg kan ikke vente til høsten, for de kommer til å se så bra ut. Så hvis du har lyst til å vinne min giveaway, og Jesus, jeg skulle ønske jeg kunne bli med selv, men det blir litt rart, så jeg kan ikke bli med, men ja. Og alle produktene er fra Zalando.no, men hvis noen av de produktene som er premier er utsolgt, så kan du velge deg noe annet, noe som også er litt bra, hvis du ikke liker akkurat de samme tingene som jeg gjør. Jeg brukte så lang tid til å velge disse premiene for dere, og jeg elsker de, og jeg vil ha de selv. Så bare husk å delta på giveawayen min, og så kan vi bare sette i gang med videoen. Searching, waiting, trying to find this something worthwhile, hating, deserting, freeing your mind, trailing the past, seeing blue skies, failing at last. What are you searching for? Who knows? You know, feeling lonely, waiting for the moment to arrive. Saying, doing, thinking, straying, do you know where you're heading? Searching, fighting, directing to nothing. One day you'll see that I've been waiting. What are you searching for? I can hear the softness in your voice. Well, it's good to see something real, but do you have a choice? What are you searching for? Who knows? You know, feeling lonely, waiting for the moment to arrive.
sister somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do without you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. And I'm sure you've heard it all before, but you never. Kiponation står ansvarlig for giveawayen, ikke Zalando. Vi har bare, eller de har bare kjøpt inn premiene fra Zalando. Så husk å delta i giveawayen for at du kan vinne skoene pluss tre andre ting. Husk å abonner hvis du ikke allerede har gjort det, og så må du like videoen. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!